Vad menar du egentligen? Skall det bli förbjudet att bränna Koranen? Det är akkurat det jag nämnde nu. Ja, då förstår jag det inte. Ja, det är egentligen ett jarl-nei-spørsmål. Still en gang til. Bør det være forbudt å brenne Koranen? Selvfølgelig. Så ja, der Selvfølgelig. Det er ikke en unaturlig at muslimer føler seg krenket. Hvor mange norske muslimer vil du tro enige med deg I det at det bør være et faktisk nedlegges et spesifikt forbud mot å brenne hellige bøker, regner med dem å utformes som? Jeg tror etter hvert menneske som blir krenket, det første man ønsker å få stopp på krenkelsen. Og jeg tror veldig mange muslimer, vi har sett det fra karikaturstridene opp gjennom mange år, at de aller fleste føler seg krenket, hånet, dehumanisert og sjikanert av slike ja, handlinger. Ja, men det betyr jo ikke at alle vil gå inn for et forbud. De aller fleste ønsker å få stopp på krenkelsene. Jamal Knudsen Yücel, du leder for Ex-Muslims of Norway. Og du mener, det sånn at du mener det faktisk ikke bør finnes noen som helst grense for hva som kan ytres? Egentlig. Ja. Men først jeg må bare si at det en stor ære å bli invitert her for å forsvare ytringsfriheten I våre vakre demokratiske Norge. Når det gjelder ytringsfriheten, det den viktigste verdien vi har I Norge. Og dette grunnen til at jeg kan stå her og si jeg ikke muslim lenger, og jeg kan drive med blasfemi og føle meg trygg. I 10 muslimske land I dag, I 2020, det dødsstraff for å krenke islam. Driver med blasfemi og apostasi. I resten av de andre såkalte moderate muslimske land, det en kriminal handling som kan straffes med bøter og fengsling, inkludert Tyrkia og Indonesia til og med. De moderate landene jeg snakker om. Så vi lever I et ikke voldelig samfunn her I Norge. Og her ord møter med ord, ikke med volden. Og det som jeg ser, all den ekstreme sinne og volden I det siste, det minner meg på de landene faktisk, blant annet I Midtøsten, hvor vi ser intoleransen og volden. Og det veldig trist, og vi må slå hardt ned på. Når vi snakker her om at krenkelse, da må vi se virkelig, hva krenker islam? Oss? Meg? Når Norge tillater bøker som I moskéene, statsstøttede moskéer som har bøker, skriver der den som forlater islam må drepes. I deres ideelle samfunn, de må steine folk til døden. Og vantroende skitten. Sånne ting vi tåler. Og sist, jeg må bare si til han at koranbrenningen, jeg helt I sjokk egentlig, hvordan vi kan ha så stor selvtillit til å stå her og si vi må forbi koranbrenningen. I siste 400 år, I opplysningstiden, de har brent Bibelen. Okay. De har kritisert kirken, Jesus, holdningen til kristne her I Vesten for å nå til ytringsfriheten det vi har I dag. Og nå dere avkaller, og dere kaller dere liberale, og kaller dere rødt. Jeg synes det skal.